Ja? Yeah. Gutten som begynner å gråte når det blir guttastemning. Pause. Tinder? Hei. Få se. Ja vel. Få se. Kødd, det er fake. Ja, det er. Det er så fin, da. Ja. Fin, da. Så fin, da. Det er. Er det Nora fra Skal? Ja. Har du matcha med Nora fra Skal? Ja, ja, ja! Vi er dette! Oi, nei! Ikke skrive noe. Jeg må skrive noe. Det er jo... Nå, men du. Ta det litt sammen, da. Det er så jævlig fortjent, Steinar. Skål! På Steinar. Gutten som begynner å gråte når det blir guttastemning. Omå? Hei. Hvem er det? Bare en dame jeg slikket på trygg av. Ser? Fittesberg kan kjøre det, fittjente. Det er bare Kim som kan oppleve det, liksom. Skål, gutta. Gutten som begynner å gråte når det blir guttastemning. Du skaper så jævlig god stemning, Bendik, og jeg setter pris på at du vil komme. Skål for Bendik. Gutten som begynner å gråte når det blir guttastemning. Altså, jeg begynner å gråte når Rekard svarte. Hei, gutta. Jeg må fortelle dere en ting. Jeg skal bli pappa. Nei. Jo! Er det for alle? Jo! Er det for alle? Jeg gleder meg til at han er med på kuttavstemningen. Fittunke, for! Håper du din jente Aska, pula? Ja? Yeah.